Vi nå i starten av tekstprogrammering, og vi skal gå inn på variabler og printfunksjonen da i tekstprogrammering. Målet for denne videoen er derfor at du skal kunne forklare hva en variabel er, og hvordan den kan brukes i en kode. Du skal også kunne forklare hva printfunksjonen i en kode gjør, og bruke den i en kode. Så vi kan jo starte med å spørre oss selv, hva er en variabel? Og en variabel, det har du kanskje hørt om fra matematikken tidligere. For en variabel, det er et symbol som representerer en verdi som kan variere fra situasjon til situasjon. Når vi tidligere i matematikk da kanskje har snakket om ligninger, så sier vi for eksempel at 2 pluss x er lik 5. Og der er x et eksempel på en variabel. I dette tilfellet er da verdien for x 3, for at dette skal stemme. Men i andre ligninger så vil x være en variabel med en annen verdi. Så det kommer helt an på situasjonen hva variabelen sin verdi er. Og slik er det også i programmering. For i programmering brukes også variabler som vi definerer, eller som vi kan be brukeren av programmet å fylle inn en verdi til. I dette eksempelet her så kan vi si at jeg sier at variabelen x har verdien Sander, altså mitt navn. Videre ber jeg da programmet printe da hva denne variabelens verdi er. Tidligere så har vi sett den her, der jeg definerer at name, eller da navn, altså mitt navn, er Sander. Og jeg ber programmet printe, altså skrive ut, navnet mitt. Begge x og name er variabler som da kan variere. Ikke nødvendigvis at det er mitt navn som skal stå der. Det kan jo stå ditt, for eksempel. Så det kan jo variere fra hvem som bruker programmet, og det skal vi se på litt mer senere, for hvordan vi kan lage slik at brukeren kan skrive det inn. Så hva gjør denne printfunksjonen som vi har sett på slutten av kodene så langt? Og printfunksjonen, det er en av de sentrale delene av koden. Du kan tenke litt som en kopimaskin. Den har ansvaret for å skrive ut informasjonen til konsollen, altså er resultatet av koden din skrives. Til nå har du jo sett denne på bruk da på flere av bildene, hvor jeg har brukt printfunksjonen til å skrive ut mitt eget navn som en variabel. Sånn som dette her, som du så på forrige side. Hvis jeg kjører dette programmet, får vi i konsollen et resultat som ser slik ut. Det er altså da resultatet her du får Sander. Rett og slett fordi at jeg fra kodelinjen 1 sier at name er det samme som Sander, og jeg ber programmet printe, altså skrive ut navnet mitt, eller name da, variabelen. Da henter programmet hva jeg har definert name som, og setter det inn for den sin plass. Du kan også skrive ut mer enn en variabel i en og samme printfunksjon. Du kan for eksempel si at name er Sander og alder er 27, og printe for eksempel at mitt navn er, komma, variabelen name, komma, jeg er, komma, alder, komma, år. Da vil programmet hente den informasjonen jeg har gitt her oppe, og sette den inn for variablene, slik at her kommer det alltid til å være mitt navn er Sander, jeg er 27 år. Kjører vi dette programmet, så vil vi få dette resultatet. Og her kan du da se på eksemplene. Her har jeg kun brukt 1, mens her har jeg da dobbel. Så du trenger ikke nødvendigvis å passe på at det er 1 eller 2 du bruker, men det er viktig at du da enten bruker 1 på begge sider av anførselstegn, eller dobbelt, sånn som det her. Så du må bruke det konsekvent, som vi sier, når du da skal skrive i Python. Men det er lov til å bruke begge, så lenge du passer på hva du bruker. Videre så kan jeg gi deg en liten mulighet til å utvikle printfunksjonen din enda mer. Her kan du se den du så på forrige side, hvor du fikk dette resultatet. Og mange opplever at det kan bli litt kronglete når du må skrive anførselstegn her, anførselstegn der, komma, variabel, komma, anførselstegn, en liten beskjed igjen. Det blir fort mye. Så i stedet for å gjøre det, så kan man i printfunksjonen starte med å skrive en f, og så anførselstegnet her oppe.
Og så er det da mitt navn er, og så bruker vi ikke parentes, men disse klemmene. De klemmene bruker vi rundt variabelen, både her og der. Det vil da markere for programmet at den skal hente da verdiene her oppe som jeg har gitt. Sånn at du da slipper mange anførselstegn bortover og variablene inni, men at du kan skrive det hakket mer rett fram, og det ser fort mye mer ryddig ut. Og du får også det samme resultatet. Så det her kan jo være et eksempel på hvordan du kan forbedre koden din ved å trekke den enda et nivå opp. Så videre, så synes jeg at du nå skal kunne teste deg litt. Men først, hva er en variabel? Hva kan en variabel være i en kode? Kan du gi et eksempel på det? Og lag din egen kode skrevet i Python, hvor du viser at du kan bruke printfunksjonen og kan skrive en kommentar til kodelinjen. Lykke til i videre arbeid med da ulike funksjoner og da ulike typer kode i Python.